Hei, i denne presentasjonen skal vi snakke litt om kappløp om Afrika, altså hvordan de europeiske landene tok for seg i kontinentet Afrika. Vi kaller de europeiske landene på den tiden for imperialister, fordi de ønsket å utvide sitt eget imperium, og da kan vi snakke om det britiske imperium, samtidig som det spanske imperiumet har vært stort opp gjennom tiden, og franskmennene ønsket også å utvide sitt landområde som de styrte over. Så imperialisme innebærer egentlig stater eller samfunn som ønsker å skaffe seg kontroll over andre folk og landområder. Og den tankegangen her som de europeiske landene hadde, den er ikke spesielt ny. Opp gjennom tiden så har vi sett mange imperier som ønsker å gjøre seg større og få mer makt og mer penger. Vi kan tenke oss for eksempel flere hundre år tilbake, hvor Alexander den Store la under seg store landområder som strakte seg fra Hellas, hvor han kom fra, til India. Og i hundrevis av år så hersket romerne over et stort landområde i Europa og i Nord-Afrika. Og på 1200-tallet la den mongolske høvdingen Genghis Khan under seg et stort imperium. Og Spania har også hatt sitt gigantiske koloniområde i Sør-Amerika som vi kjenner til, samtidig som britene styrte over Nord-Amerika. Så dette kappløpet om Afrika, det er ikke nye tanker, men det er samtidig noe litt spesielt med dette kappløpet om Afrika. Og det som er så spesielt er hvordan disse landene tok over for seg i Afrika på en svært kort tid. Det ble en maktkamp om de afrikanske landene, og som begynte på sent 1800-tallet, kan vi si. Før 1880-tallet hadde de europeiske landene ganske liten innflytelse over Afrika, men bare 30 år senere så var mesteparten av Afrika underkuet, altså det ble tatt kontroll over av de europeiske landene. Og et kart som viser dette, det kan vi se her. Hvordan disse europeiske landene her har klart å ta over hele afrikanske kontinentet. Det er faktisk ett land, afrikansk land, og det er Etiopia, som i dag er veldig stolt av at de aldri ble en koloni. Men hvorfor ville egentlig europeerne ta over Afrika? Hva hadde de igjen for det? Hvilke årsaker finnes? Jo, det finnes mange. Og i Afrika, og også Asia, som vi skal se senere, så var det kolossale naturrikdommer som kunne utnyttes. Det var gull og diamanter, og uendelig mengde med verdifulle metaller, gummi, olje og mye annet. Dette var naturressurser som europeerne ønsket, og de kunne bruke i sin produksjon. På den tiden her så hadde jo europeerne kommet langt lenger enn Afrika når det gjaldt den industrielle revolusjonen, og det å kunne ta i bruk disse naturressursene, det var verdifullt for dem. Samtidig så var det noen jordbruksprodukter som var lettere å produsere i Afrika, som europeerne på den måten kunne produsere i sin koloni i Afrika, og eksportere hjem senere. Det var mye handel som skjedde på tvers av Afrika, og Europa her sånn, og samtidig også Amerika. Vi kjenner til trekanthandelen fra før av, og det er en handel som har foregått i mange hundre år, før koloniseringen av Afrika, hvor slaver fra Afrika ble sendt over til Nord-Amerika og jobbet i kolonier her, og produserte varer som ble sendt over til Europa, gjerne råvarer som bomull, fisk og metaller, og samtidig som at europeerne brukte disse råvarene til å produsere dyrere varer som de solgte videre til både Amerika, men også Afrika. Så det var en trekanthandel som europeerne tjente godt på. Det Afrika fikk igjen i den trekanthandelen var ofte våpen og klær fra Europa. Samtidig som de også fikk alkohol. Men denne handelen er også en viktig årsak til at europeerne ønsket seg kolonier. De kunne utnytte råvarene og naturressursene som lå i afrikanske landområdene, samtidig som de kunne også få nye markeder som de kunne selge varer til. På denne måten kunne europeerne utvikle en allerede voksende industri i sitt hjemland.
Vi kan si at kappløpet om Afrika startet med det som kalles byggingen av Suezkanalen. Dette omtales som det største byggverket i løpet av hele 1800-tallet. Og det var rett og slett at egypterne, sammen med franskmennene, klarte å lage en kanal som gikk gjennom Suez-området her sånn. Og det førte til var at handelen fra Storbritannia og Europa kunne gå denne veien med den røde streken, svarte. Og nedover her til India, som var en britisk koloni, men også handel her i Nord-Afrika på en lettere måte. Denne kanalen her, den gjorde transporten mye kortere enn det den var før, hvor veien måtte gå langs Afrika her og rundt hele. Det sies at byggingen av Suezkanalen gjorde at handelen kunne foregå fra Europa til India på bare 3 uker. Mens før så hadde den tatt opp til 3 måneder rundt hele Afrika. Så det her var veldig viktig for europeerne for å drive handel. De kunne rett og slett drive mer handel på en raskere måte. Denne kanalen ble egentlig bygget av franskmennene og egypterne i samarbeid, mens den var veldig viktig for Storbritannia. Så Storbritannia, de ønsket å få kontroll over denne forbindelsen. Og det gjorde de etter hvert. Egypterne skyldte britene penger, og britene gjorde det slik at de slettet gjeld dersom de fikk mer makt over denne kanalen. Og det måtte Egypt gå med på. Og etter hvert så ble det mer en kamp mellom Storbritannia og Frankrike om enighet for hvem som skulle styre denne overgangen her. Eller denne passasjen. I 1882 så gjorde faktisk egypterne opprør mot Storbritannia for å ta kontroll her. Men Storbritannia slo tilbake. Dette likte ikke franskmennene. De likte ikke at engelskmennene tok mer og mer makt. Så de begynte å forsyne seg av kolonier i Afrika. Og på den måten her så begynte egentlig kappløpet om Afrika, fordi Frankrike måtte sikre seg at Storbritannia ikke fikk for mye makt, mens Storbritannia på samme måte ville forhindre at Frankrike fikk for mye makt i dette området. Fordi for begge landene så var det så viktig å ha kontroll over denne handelsruten. Mange var redde for den nye utviklingen som vi så, og en som var spesielt redd for at kappløpet om Afrika skulle føre til krig mellom de europeiske stormaktene, det var Bismarck, som var leder i Tyskland. Han tok initiativ til å kalle inn til en konferanse i Berlin i 1884. Og denne møtet kalles Berlin-konferansen, og her ble de enige om hvordan de skulle dele opp Afrika seg imellom. Altså hvordan de europeiske stormaktene skulle ta for seg i Afrika og dele landet seg imellom. Dette ble gjort på en ganske rask måte på møtet, uten at de egentlig hadde noe særlig kunnskap om ulike folkegrupper som bodde i disse ulike landene. Så det endte opp med at europeerne med lineale passer tegnet opp Afrika seg imellom. Og det kan vi se av disse strekene som er ganske rette, så har de rett og slett bare brukt lineal og gjort det på en enkel måte. Konsekvensen av det har jo vært brutale for de afrikanske landene, fordi man har gjort delinger på tvers av et land som kanskje har splittet folkegrupper, splittet kulturer i to. Og i senere tid så har man sett konsekvensen av det ved at det har vært ganske mange borgerkriger og konflikter mellom folkegrupper i ulike afrikanske land. Kanskje spesielt Rwanda har vært utsatt for dette, hvor hutsier og tutsier har kriget mot hverandre, og det har vært brutale kriger. Vi har også sett borgerkriger i Somalia, for eksempel. Men altså, i 1884, på Berlin-konferansen, så delte europeerne Afrika seg imellom. Hvordan kunne egentlig europeerne bare ta så lett for seg i Afrika, uten å møte opprør? Er det lett å tenke? Vel, de møtte opprør i mange land. Men vi må huske på at europeerne var overlegne når det gjaldt. De hadde våpen, de hadde teknologi, som gjorde det vanskelig for afrikanerne å stå imot. Og i Afrika så fantes det i liten grad nasjonalisme. Det var få folkegrupper og land som sto sammen, som kunne mobilisere, altså gå i fellesskap mot europeerne. De fleste afrikanerne levde i små samfunn, hvor det var det man produserte, gikk gjerne til eget forbruk.
Altså den naturhusholdningen som vi kjenner igjen fra Norge på tidlig 1800-tallet. Mens europeerne hadde kommet lenger med sin industrialiserte samfunn. Og det er ikke bare negative konsekvenser av koloniseringen av Afrika. Europeerne tok med seg medisiner som var viktige for afrikanerne. Og europeerne bygget også ut kommunikasjon og jernbane som var viktig. Så vi kunne også se en økt teknologisering og urbanisering i afrikanske kolonier som europeerne tok over. Men samtidig så snakker vi om en utbytting av afrikanske land. Og hva betyr egentlig utbytting? Jo, det betyr at europeerne utnyttet sine muligheter i afrikanske koloniene. De tok til seg råstoffer og naturmineraler som var verdifulle. Og måten de gjorde dette på var at de styrte produksjonen i sine kolonier, hadde ofte allianse med kanskje rike høvdinger og lokale personer i disse landene. Og de personene ble ofte svært rike fordi de samarbeidet med europeiske stormaktene. Mens den vanlige afrikanske innbygger fikk i liten grad delta i den velstanden som fulgte med økt produksjon. Så det er jo dette som kalles korrupsjon, rett og slett. At det er noen som styrer, de tar for seg og utnytter sin makt til egen fordel, uten at andre personer får nyte samme gode. Og vi vet at de europeiske stormaktene, de hadde noen tanker og ideologier som de bygget på, hvor de så på seg selv som overlegne de afrikanske kulturene og afrikanske folket. Med sosialdarwinismen så vet vi at de tenkte på den måten, at de rett og slett hadde kommet lenger enn afrikanske land i utvikling, og derfor var verdt mer. Så den ovenfra ned perspektivet på afrikanere, det var noe som de hadde med seg når de styrte i koloniene. Og i for eksempel Sør-Amerika, som Storbritannia styrte over, så utviklet det seg en kultur hvor hvite personer hadde privilegier, altså hadde fordeler fremfor de svarte. For eksempel var det ikke lov for svarte å sitte foran i bussen, det var det bare de hvite som kunne. De svarte kunne bare sette seg bakerst i bussen dersom det var ledig sete. Og det fantes parker og strender som bare var for hvite personer. Og dette systemet mellom å skille mellom svarte og hvite kaltes apartheid. Det var et fryktelig system som mange sørafrikanere kjempet imot. Blant annet denne mannen her, Nelson Mandela, som vi kanskje kjenner til. Som utover 1900-tallet, nå er vi litt senere da, han kjempet mot apartheid. Men ble fengslet og satt i fengsel i 27 år for sin kamp mot det urettferdige systemet og den diskrimineringen som svarte ble utsatt for i sitt eget hjemland Sør-Afrika. Og hvis det er mulig, så ble kanskje en enda mer brutal situasjon utviklet seg i Kongo, hvor kong Leopold, denne mannen her, fra Belgia, styrte. Han styrte Kongo på den måten han selv ønsket, og drev rett og slett slavearbeid i landet, hvor lokalbefolkningen måtte jobbe på hans fabrikker under helt utrolige forhold. De fikk svært lite lønn, mat, og dersom de ikke jobbet, så var det slik at de belgiske styresmaktene i Kongo kappet hender av slavene. Det er viktig å huske på det at måten europeerne behandlet sine kolonier i Afrika, det kunne variere stort mellom land. Og i noen afrikanske land så var det til og med innbyggere som omtalte koloniseringen som noe positivt. De opplevde at når europeerne kom, så ble det bygget mer system, mer politikk, mer et stabilt samfunn i landet sitt, hvor de opplevde trygghet. Mens i andre land, som vi har nevnt nå, i Kongo for eksempel, og i Sør-Afrika, så utviklet det seg brutale regimer, brutale samfunn. Men så kan vi tenke oss, hvorfor er denne perioden her så viktig å lære om? Hvorfor er
denne kappløpet om Afrika, et viktig tema. Og først og fremst er det viktig for å forstå dagens samfunn,